Kapittel 1. Introduksjon til sikkerhetsbransjen. 1,1 opprinnelsen til vekteryrket. Det første vaktene vil kjenne til, er fra da faraoene hersker i Egypt, ca. 2000 år før Kristi fødsel. Faraoene hadde egne vakter, som passet på kornkamrene. Korn var mer verdt enn gull, og vaktene var i tillegg brannmenn utstyrt med en bøtte i beredskap, i tilfelle det skulle oppstå brann. Utvikling i Norge. I 1270-årene begynte kong Magnus Lagabøte arbeidet med å utforme nye lover for Norge. Sikkerhetsbransje består i dag av noen for store selskaper og mange små. NSO, Næringslivets sikkerhetsorganisasjon, etter loven industrivirksomheter ha en egen beredskap, er et industrivern med riktig førsteinnsats ved ulykker og andre hendelser som skjer inne på industriområder. Samarbeid med nødetater og andre beredskapsressurser, inkluder vekter, er en viktig del av industriens beredskapsplaner. NSR, Næringslivets sikkerhetsråd, mot kriminalitet, for næringsliv og samfunn. Samarbeidsarena og et knutepunkt mellom næringsliv og myndigheter. NSR er et rådgivningsorgan, representert ved myndigheter og næringsliv. NOSIF, Norsk Sikkerhetsforening, NOSIF, jobber for et tryggere samfunn gjennom å arrangere for eksempel medlemsmøter, frokostmøter og sikkerhetskonferanser. NOSIK bidrar også til å sette søkelyset på sikkerhetsrelaterte saker som er betydning for næringslivet, samfunnet og den enkelte borger. Forebygging. Sikkerhetsselskapene har mange arbeidsoppgaver. Den viktigste er imidlertid å forebygge at ulykker, uønskede eller ulovlige handlinger inntreffer på kundenes eiendom. Vektene kan selvfølgelig ikke forhindre at det skjer naturskader, men de kan ofte begrense skadene ved å varsle annet innsatspersonell og eiere. I mange tilfeller medfører aktiv innsats fra vekter at forbrytelsen, trusselen, eller den uønskede hendelsen blir oppdaget, og at skaden begrenses eller avverges. Vekteren beskytter og ivaretar liv og eiendom. En betydelig del av det forebyggende sikkerhetsarbeidet gjøres derfor av sikkerhetsbransjen og vekterne. Men ved siden av kriminalitet skal vekterne også forhindre andre uønskede hos kundene sine. Fra alarmstasjoner og ved hjelp av vekterinspeksjoner bevoktes industriforetak, kontorbygg, offentlige bygninger, kjøpesenter og privat hjem rundt om i hele landet. Ivaretas sikkerhet og trygghet av erfarne vektere og tekniske løsninger som satellittovervåkede, verditransporter og sikrede kjøretøy. Vektere bistår også kunder med service på sentralbord og i resepesjoner, i butikker og på sykehus. Gjennom å være synlige på steder hvor mange mennesker ferdes, som på kjøpesenter, knutepunkter for offentlig transport, tog, buss, T-bane, ved konserter og idrettsarrangementer og på museer, bidrar vekterne til å gjøre omgivelsene vesentlig tryggere. Spesielt ansvar. Vekteryrker krever gode allmennkunnskaper, serviceinnstilling og ofte spesialkunnskaper. Det stiller høye krav til vektere og forventer at vektere er pålitelige og har høy moral. Sikkerhetsselskapers kunder må kunne stole på selskaper og deres ansatte. Spesielle krav til vaktselskapene. Sikkerhetsselskapenes virksomhet er regulert i lov om vaktvirksomhet, vaktvirksomhetsloven, med forskrifter som er underlagt Justis- og beredskapsdepartementet og bestemmelse av Stortinget og regjeringen. Sikkerhetsselskapene må altså drive virksomhet sin etter de påleggende og retningslinjer som myndighetene har gitt. I tillegg må selskapene ta hensyn til de ansatte, til kundenes ønsker, krav og til andre lover og regler som berører den daglige driften. Forholdet til kundene. Kundene velger å inngå en avtale med det sikkerhetsselskapet, hvor de bestemmer seg som oftest for selskap etter en anbudsrunde, der de også vurderer kostnader for tjenesten de kjøper. Vaktselskapene må derfor gi kunder og oppdragsgivere riktig kvalitet på leveransene. Dette innebærer videre at vekterne må ha gode kunnskap,
ferdigheter og utføre jobben sin på en måte som bidrar til å gjøre kundene fornøyde. Krav til vekteren. De grunnleggende kunnskapene får du gjennom den lovpålagte vekteutdanningen. I tillegg til teorikurs inneholder utdanningen også praktisk trening, som gir deg kunnskap om ulike objekter, eiendommer, verdier og annet, og kunder. Den lovpålagte opplæringen avsluttes med en eksamen. Mulighetene til videreutvikling og kompetanseheving er store innenfor vekteryrket. 5 områder for vern og sikring, manuell bevoktning. Organisatoriske tiltak, fysisk sikring, teknisk sikring, IT-sikkerhet. Vekterens og sikkerhetsselskapets oppgaver, beskytte. Nekte uvedkommende adgang til objektet, kundens eiendom forhindre, forebygge, redusere konsekvenser av ulykker, skader, uaktsomhet eller kriminalitet, vurdere, gi mennesker service. Hjelp og assistanse, rapportere slike hendelser og om mulig foreslå forbedringer som kan gi kunder en bedre og sikrere virksomhet.